snikende sprinteren, bare øser forbi hele bunten. Første båt over startlinja. Ja, faktisk. Etter 20 sekunder. Det er nummer 2. Nummer 3 er på vei andre veien. Feil vei, feil vei! Det er jo dryd, da. Neste er nå 5 minutter, ikke sant? Neste nå er 5 minutter. Start å skrive gjennom. Hardwin! Ok. Det heter Office Standard. Det heter alt i orden. Er de alle sammen over nå? Bare et minst i klassen da. Ja, ja. Ingen, nei, det er masse småbåter igjen. Flikkplakk er ordentlig godt ut i tett, altså. Det er en som hadde skjønt starten, da. Ja, ja. Det pleier ofte å være en god idé å komme til starten, altså. Hvor er travelingen? Parket, eller? Jo. Hva er det han driver med? Spinnaker. På en måte. Er ikke det også en... Ok. Er ikke det en...